Jeg så det ble en tatuering på deg også etter noen anmeldelser. Både du og Ari da har jo gjort det der tidligere, det med anmeldelser og tatueringer, men du fikk jo en toer som du valgte å tatuere, Per. Ja. Det var på ræva? Det var på en kinka, ja. Ja, ja, ja. Han er toeren. Altså, det er verdt det. Bare å sitte her i dag, da er jo respekt, sier jeg da. Jeg vet jo hvordan det er å sitte på en tatuering. Oh, yes. Men det har jo vært litt blandet anmeldelser, da. Altså, det var vel VG som ga deg en toer, men det virket som Dagbladet var litt mer positive til boka di. Ja, der fikk vi jo en femmer, da. Og så har vi en firer, og så vi håper å få hele... En hel terning, det var kult. Du tatuerer ikke alle du får. Nei, det blir ikke noen flere terninger på rumpa mi. Nei, det er jo helt rått da. Bare å gjøre det viser jo litt at man gir jo fullstendig faen. Ja, men jeg synes den var ganske fin den der toren egentlig, den terningen. Så det jeg gjorde, det som var litt av greia var at når Ari ga ut Trist som faen i 1999, stemmer. Så fikk jo han terningkast 6. Ja. Og da gikk han og tatoverte den i den nøyaktige størrelsen den var gjengitt i VG. Oh, ja. Så derfor var Ari sin sekser ganske sånn svær. Ja, den var svær. Så var han litt sånn grå også, for han ville at det skulle se ut som liksom avispapiraktig. Ja, ja, det visste jeg ikke. Og det tenkte jeg at, ok, da tatoverer jeg toren i nøyaktig den sizen det var i VG da. Og den var ikke så stor, den toren, som Ari sekser heldigvis. Nei, det hadde vært kjipt hvis du hadde fått den over hele... Eller tenk om du hadde fått den i Aftenposten. Da kunne det blitt backpiece i stedet, liksom. Ja. Så. Nei, så jeg tenker jo det er litt artig å ta litt sånn type... Ja, dårlig, negativ kritikk og snu det om til noe som faktisk er litt morsomt, da. Og den toeren... nå har vi jo også fått vite at vi... på andre plass i mest solgte bøker i hele Norge, så da på en måte passer det jo med en toer, ja, da får på en måte toeren en ny betydning. Ja. Men vet du hva, akkurat den der for meg da, så betegner det veldig den felles grunnen jeg og Per har av mye av grunnlaget for vennskapet vårt, for den der jeg har en sånn greie om at livet er en spøk, liksom. Vi skal ha det gøy, og det er ikke ta ting så seriøst. Og det at Per bare marsjet litt ned på tur, nærmeste tattoo-shop og tok en tor i toeren, liksom. Det er bare, ok, det er derfor vi har det så gøy sammen, da. Ja. Og så synes jeg det er jo veldig artig å ha faktisk fått brettet ut ræva si på første sida på en av landets største aviser. Det er liksom litt sånn bucketlisten min, da. Ja, hvor mange har gjort det før? Altså, her sitter jeg og ser på Dagbladet nå, da ser jeg toeren på toeren, holdt jeg på å si. Det er ikke mange som har gjort det der før, Per. Nei, jeg tror ikke noen har en toer... Klistret på toeren. Eller, nei. Ja, det er bra. Så det er jo selvsagt litt barnslig, det jo. Men, ja, det var det også. Forlaget var veldig kjapt ute med å si at, hei gutter, nå må dere ikke la den toeren her ødelegge. Altså, jeg vet hvordan dere to tenker. Og prøv å være litt elegante. Og så går det 20 sekunder omtrent, og så ringer Per og spør, hei, vet du hva jeg har lyst til å gjøre, eller? Og det er bare sånn, Per, det der er ikke elegant, det er barnslig. Do it! Og jeg er barnslig idiot. Ja.